I går vant Kiel 2-1 mot Sandefjord. I dag har gutta vært på Kongsbadet for å restituere etter en tøff kvartfinale. Stemningen var, som du ser, god. Det er deilig. Det er litt sånn lykkerus. Alt, man føler alt flyter, og det er deilig følelse å kjenne på. Ja, det var nydelig å våkne i dag. Jeg sa faktisk litt med å sove i går. Det var mye inntrykk og en fantastisk opplevelse. Så, ja. Men selv om jeg er trøtt og ferdig, så er det nydelig å våkne likevel. Men før semifinalen mot Strømsgodset på Marienlyst, så er det Obos-ligaen som gjelder. Allerede på søndag er det en ny tøff kamp mot Levanger hjemme på Jamsalund. Nå gjelder det å nullstille og fokusere på det. Vi må være like sultne den kampen som vi var mot Sandefjord. Få nullstilt, og så er det bare å kjøre på. Det blir en tøff kamp mot et lag som har hatt en dårlig formkurve, men vi vet hva de står for. Det er mye kriging, så vi må bare restituere og bli klare for den fighten som kommer nå. Det er masse spillere for serien, så det bør ikke være noe problem. Så det er klart at det blir ikke noe problem å innstille seg på å gå inn i krigen på nytt. Det er bare å glemme det som har skjedd så fort som mulig. Ta en kamp av gangen som vi har gjort i hele år og i hele fjor. Utrolig viktig for oss å nullstille. Det er mange gode følelser som har gått gjennom kroppen nå i går kveld og fortsatt i dag, men det gjelder bare å nullstille. Man må la ja, liksom gårsdagens blir her på Kongsbadet, og når vi går ut herifra så er det full fokus mot Levanger, som blir en sikkert knalltøff kamp og utrolig viktig for oss. For vi har jo noen ambisjoner foran oss også i serien. Ja, gårsdagens resultat hjelper ingenting hvis du ikke får resultat på søndag. Så det er bare det som gjelder. Nei, jeg tenker vi må jo omstille. Det er en ny viktig kamp. Så vi glemmer den kampen i går, og så får vi klinne til i den kampen her.